Jeg vil oppfordre deg til å dele presentasjonen din med dine elever eller studenter i forkant av undervisningsaktivitet/forelesning. Hvorfor? Jo, fordi at en god del av disse trenger denne her for å kunne forberede seg, såkalt førlesing, før de kommer til forelesning, for å sette seg inn i stoffet. En annen viktig ting er i forhold til å kunne føre digitale notater. Når jeg var student hadde jeg en helt feilslått studiestrategi. Jeg trodde alltid at det som læreren skrev på tavla var det viktigste. Jeg brukte all min tid på å prøve å skrive ned det læreren skrev på tavla. Som dyslektiker så brukte jeg altfor lang tid på dette og fikk ikke tid til å høre på foreleseren. Andre studenter har en annen, kanskje litt feilslått studiestrategi, er at målet er å skrive ned alt som læreren sier i forelesningen, og få liten tid til å kognitivt bearbeide det læreren faktisk sier. I dag har vi teknologi som kan hjelpe oss med dette. Under denne filmen så finner du en film som viser hvordan du kan sette inn en PowerPoint inn i OneNote, slik at ikke studenten, eleven, må kopiere alt som står på lærerens slides. De kan i stedet konsentrere seg om å bearbeide dette til sine egne notater. Og da bør de ikke kopiere alt, og så kan de bruke mer tid til å høre på foreleser. For de som ønsker å skrive ned alt læreren sier, så finnes det teknologier som Live Captions, som du nå finner i OneNote, nyere versjoner med live caption. Når jeg lager denne filmen så finnes det bare på engelsk, men det kommer også snart på norsk. Det vil si at du får transkribert hele forelesningen fra læreren inn i OneNote. Studenten kan stoppe opp, kopiere visse elementer inn i sine egne notater, eller den kan søke gjennom alt læreren har sagt i ettertid. Mange sier til meg at de velger å ikke dele presentasjonen med studenten på forhånd, fordi de ønsker å ikke avsløre alle svar med en gang. Da er mitt tips, ta og gi ut to versjoner. En versjon som du gir ut, som er den versjonen som er da uten eventuelle slides, og så kan du ha din egen versjon som inneholder disse slidesene. Noen velger å gjøre halvferdige presentasjoner til studentene, der de faktisk kan legger opp til at elevene skal skrive inn en del svar. Det er viktig å snakke med studentene, elevene, på forhånd om hvordan denne presentasjonen skal brukes. Og det er ofte tre ting som PowerPoint brukes til. Læreren bruker det for å strukturere egne notater. Så er det på en måte lærerens sceneshow, det er en presentasjon som styrker kommunikasjonen ved bruk av bilder og lignende. Men ofte elever, de forventer at det er kortversjonen av pensum som de skal få en lettere ferdigtygd versjon av pensum som de kan lese på til eksamen. Det er viktig å kommunisere at hvis eleven tror at det er kortversjonen, og det i virkeligheten er dine forelesningsnotater, så blir det en mismatch. Det er viktig å snakke med elevene om funksjonen til presentasjonen i forelesningen. Og forskjellige forelesere har forskjellig policy. Og i starten av et semester er det veldig greit å fortelle om hva er funksjonaliteten til presentasjonene i dette studiet, og hvordan ønsker jeg å dele det. Dette er for å gi forutsigbarhet til elevene. Og når det gjelder deling så finnes det jo mange måter å gjøre det på. Den mest eksemplariske er kanskje at man tar PowerPointen, skriver den ut i OneNote, og så bruker læreren OneNote klassenotatblokk til å distribuere disse notatene på forhånd til elevene ved å sende ut sidefunksjonen i OneNote. En annen versjon er jo at man deler presentasjonen fra OneDrive, og så gir man en delingslenke til elevene slik at de kan laste den ned. En tredje versjon er kanskje at du deler den på slideshare.net og bygger inn presentasjonene dine i Canvas eller hvilke verktøy du bruker til å presentere stoff med. Problemet her er at da blir det over til en PDF som ikke eleven selv kan bearbeide i ettertid. Det er også viktig å presiserer til dine elever og studenter at læringen skjer gjennom bearbeiding av stoffet. Det hjelper ikke at du har en fin digital versjon av notatene dine på datamaskinen. Det er gjennom bearbeidelsen og gjenkallelsen av kunnskapen som læringen skjer.